vær tålmodig. Og det kjenner, kan du kjenne litt den der utålmodighetsfølelsen, at det sånn, nå har det ikke gått så bra så lenge, eller å nei, nå må det skje et eller annet, så tar man litt dårlig valg. Og se her, Ali Al-Saidi som har åpnet UTG til 650.000. Vi vet ikke hva Al-Saidi har. Vi vet at Tobias Veknes har to damer. Vi vet at han begynner å få en ganske slunken stack etter å ha vært gjennom blindene. Her går han all in. Helt standard. Har fortsatt spillere bak her. Enes med S-konge. Og her kommer den situasjonen da. Enes, nå vet han at Veknes er all in. Han vet at Al-Saidi allerede har 650.000 inne her. Og kommer til å syne Leknes mest sannsynlig hvis Enes kaster. Men Enes har S-konge, og det er litt tricky spot her. Jeg tror han kommer til å gå all in, men han må tenke seg om på grunn av spranget på premiestigen. For det vil jo, hvis chipkansen stemmer, så vil det koste snaut 1,3 millioner å syne for Al-Saidi, og han kommer til å gjøre det, for det ligger allerede 3,3 millioner i midten. Så. Og så isolerer han all in. Det var det jeg egentlig regnet på at han kom til å gjøre. Det er jo litt grann skummelt. Kronstad har S-dame og kaster. Det er jo gode nyheter egentlig for Leknes, selv om det forsvinner en dame der. Vaka kaster, Al-Saidi. Har ikke noe å stille opp med. Det er for turneringslivet til Tobias Leknes. Problemet hans nå da, er jo hvis det kommer et S eller en konge, da vet vi at det bare er maksimalt én dame igjen i stokken. Og S-dame er foldet. S-dame er foldet. Det er en bra ting, men ikke hvis det kommer i neste konge. Så sier han akkurat det jeg nettopp sa her, Tobias Leknes. Kronstad fortalte at han kastet S-dame. Og så kommer det en konge! Og konge på tørn. Trenger en dame på river her, Tobias Leknes. Den tørn kom... Nei, tørn har ikke kommet ennå, har du det? Nei, det har det ikke. Der ombestemmer grafikken seg. Ja, det kommer knekt på tørn. Ja. Nier eller S. Får flere outs her, Leknes. Har striddrag. Forhåpentligvis ingen. Vil jo ikke ha dame nå, det er jo bare en igjen av de, noen dame. Nei, det hjelper ikke uansett. Tobias Leknes ble nummer tre. Sist da, Kjartan Kronstad. Ja, snakket litt om, var det Helge Bjørlund du... Ja, jeg skulle si at det hadde vært morsomt å se han med stack på finalbord. Han er en dyktig spiller og god venn, så... Men det samme kan du si med alle, altså Tobias også, legende, så det er et kult finalbord. Ja, det er det, ser vi at Bedell har åpnet knappen her med 8-6, Enes har S-dam i Lilleblind. Ja, Bjørløv gjorde en veldig god figur da vi hadde han på TV-bord tidligere, da han hadde stack og gikk på noen voldsomme smeller, klorte seg fast, slo tilbake og bygde opp igjen, så fikk et veldig godt inntrykk av Bjørløv. Jeg tror jeg hadde likt å se Enes rejam med preflop her med ca. 20 big blinds, fordi du er ikke så keen på å spille utapos mot Bedell og Vaka. Begge spillere dekker deg, og du ser at Bedell åpner så wide som han gjør 8-6 off. Da er det viktig at du har noen rejams. Ja, du er på et finalebord, men fortsatt dere er fire igjen. Og når dere er fire vei, så går ICM litt mer ned. Det er ikke sånn at det er ni veis nå. Så... Heads up så er det ikke noe mer ICM, også når det er fireveis så begynner ICM å gå litt lenger ned. Mens når det er sånn niveis til femveis, så det er på en måte da, det er mer på den største siden. Enes flopper topper, så sjekkes det rundt. Treer på turn, det er jo en tier der for Vaka som hun nå kanskje kan begynne å innbilde seg er god. I og med at, ja, nå sjekket Enes i front, altså hun kan jo frykte damen her. Jeg tror nok det er reelt. Enes skal by. Og Vaka. Det var 1.200.000 fra Enes. Jeg liker at Enes byr her. Når Bedell sjekker tilbake, så er S-dame veldig, veldig sterk hånd i denne spotten her. Vaka syner, Bedell kaster. Treer som par i bordet på river. Ja,
Altså, treer er et veldig bra kort for Enes, fordi Monica kommer ikke til å ha noen 3x-kort å calle der multiway. Så Estame kan både bette, bette og til og med checkraise for value også. Ja, det blir 1.250.000. Maka sitter der, hun, med andre parret på bordet. På parret bord, vil jeg merke, da. Men det kom på tull og river. Skal ikke utgjøre noen forskjell. Ja, nå får jo Vaka veldig god pris her, så hvis du klarer å folde her, så er det veldig, veldig sterk fold. Men hvis du caller, så gir det også mening. Ja, enest, det finnes jo til og med drag der, som han kan ha bydd på turn, og så prøver han å få det virke som noe annet på å by smått. Ja, riktig. Han kan ha konge knekt off, kongen i suit, S2 suit, S4 suit hvis han har flattet de hendene der. Flush draw som en hjerter, så med den prisen der så blir det vanskelig å folde konge 10 off. Men hvis du tenker at personen aldri bløffer med denne sizen her, så kan du plutselig komme deg unna hånda. Personlig så tror jeg hadde brukt litt større size med S-dame der, med mindre du tenker at... Å, se her får han en veldig hilsen. Monica Vaka, hun går til 4 millioner, setter Enes på prøve, men... Ja, for det, akkurat, det var det jeg akkurat skulle si, at jeg tror hvis du bruker denne sizen her, så, så er det nesten som om du bare prøver å induce akkurat det type her, da. Og jeg skjønner at Vaka... blir fristet til å gå over her, fordi hun tenker at personen aldri er så sterk som Estame. Ene syner og vinner. Og er oppe på 16 millioner, Vaka ned på 33. Og plutselig er Enes en contender her. Vi så tilsvarende fra Enes. Ikke det. Det kan komme en situasjon hvor det nettopp er det som skjer. Vi får virkelig ikke håpe det, at vi får mange gode timer med godt spill foran oss her nå. Ja, for nå er dere jo bare 3-1, så nå må dere jo starte å battle, basically. Altså, det er ikke sånn at det er flere spillere inn i turneringen, så nå må alle spillerne kjempe for å vinne turneringen. Vaka, som går til 1,1 millioner, Bedell nøyer seg med å syne S-kongen. Og Enes med knekt 4 suit får en veldig god pris der, men er jo oppe mot to spillere da. Nå har han noe suit, og det er litt grann viktig. Selv om han kan jo ikke nødvendigvis være skråsikker på at en eventuell flush vil være, være bra. Bedell har en kløver. 9-9 knekt. Enes treffer best her. Har nå to par. Ja, jeg tror jeg hadde likt å se Bedell gå over preflop der. Selv om Big Stack dekker deg, så er det viktig at... Altså, S-Kong er jo en veldig sterk hånd, i hvert fall når det er treveis. Også denne gjør du ekte fra... Enes, og som nå flopper plutselig toppar, som ja. Ellers hadde kastet på trebet. Nettopp det. Og jeg regner med at Enes da vil syne med et ganske bredere spekter, i og med at han allerede har lagt inn penger, og 1,3 millioner i front fra Bedell her. Enes syner. Og så er det en annen ting til, er at hvis Monica ser også, ja, Bedell fletter AK, Jacks, 10, så er ikke greit, men da kan vi bare åpne mye wider på bøtten der. Absolutt. Maka kaster. Bedell er bak, har dratt på før han, men ikke denne gangen. Nå plukker Enes opp et flush-drag i tillegg til de to parene han sitter med. Bedell. Han skal fyre igjen, og nå er det jo litt ukomfortabelt dette her for Enes, men samtidig, i og med at han bare synte på knappen, rast syn fra Enes, stor pott her nå. 8,6 millioner i midten. Enes er best. Og nå har han fullt hus. Nå vet han at han, ja, okay, hvis han er oppe på pocket 9, så er han bare fryktelig uheldig. Og Bedell, det er dobbeltparret bord. Han har S-høy. Ja, altså, Bedell trenger ikke å bløffe her, egentlig. Han har jo fortsatt showdown mot dårligere hender, som for eksempel, la oss si, hvis Enes kåler deg på flop med 10-8, for eksempel. 8-7 suit, så du trenger ikke bløffe S-høy i den spotten der. Og da tjekker Bedell. Og nå er det opp til Enes å vurdere hvor mye han potensielt kan få betalt av Bedell her. Må vi prøve å sette Bedell på
på en hånd, eller i hvert fall en range. Og ja, det blir spennende å se hvilken size han kjører i denne spotten der. Han kan definitivt bare gå all in, men han kan også gå mindre hvis han tenker at Bedell ikke er så sterk eller kommer til å overfolde mot større sizes. Ja, blir 2,5 millioner. Det der er smertegrensa for Bedell. Han får jo en veldig god pris da, men hva er det enes caller fra Big Blinder på flop når han har fortsatt Monica bak seg? Så det er ikke så mange bluffs i denne spotten der. Du er veldig avhengig av at han bluffer ofte med 10-8, 8-7, eller at han bare har kommet seg hit med random pocket 4, pocket 5 som har vært sticky på flop og turn og ikke jamma preflop, så vi får se, men prisen er jo veldig god. Rister litt på hodet, sier jeg er sikker på at du har et hus, og det stemmer jo bra det. Og der kommer kastet. Du skal få den, sa Bedell. Jeg tror Enes heller skulle hatt skjetongene. Redde for å kanskje drite seg på et finalebord, eller at kanskje pengene betyr mer. Så det er jo en av hans største fordeler definitivt. Han spiller jo helt uten press, annet enn det der at han ikke er Norgesmester enda. For eventuelt nye serier, vi har snakket mye om den. Thomas Bedell er jo en, jeg liker å kalle det, poker-bohem, reiser rundt i verden og spiller turneringer. Og det som er interessant er at han spiller jo turneringer både med lavere innkjøp, sånn som denne her, 800 euro. Og noen vil jo si at det er jo ikke et lavt innkjøp, men det er jo det når du også spiller turneringer som koster 25 000 euro, 50 000 euro å være med i. Så, og det gjør jo Thomas Bedell, spiller mot mange av de beste i verden her. Flopper Enes, to par, det er flushdrag for Bedell. Går det check, check. Nå parrer bordet seg på turn. Det er litt ergerlig selvfølgelig for Enes. Men Bedell, han byr. Enes skal vel ingen vei. Det er klart, nå er det jo kjedelig hvis Bedell hadde hatt 10 par eller bedre her. For da hadde han spilt to bedre par enn det Enes har. Ja, Enes kan både call her og raise her. Altså 9-5 er veldig sterk her, fordi i teorien altså, skal ikke Bedell ha så mange overpar fra small blind, men vi har jo sett tidligere at han faktisk kan ha det. Men jeg liker at han, det ser som han har raiser, og jeg liker at han gjør det også. Han gjør det 3,4 eller 3,5 millioner. Maka kaster. Bedell sitter der med et flushdrag som han ikke kan være helt sikker på om er godt, hvis han skulle fylle, for det er paret bord. Ja, altså fordelen med race her er at du får av Monica som har S-høy, hun kan ha kongedame, kongeknekt, konge 10, så du får av de en der som har to overkort. Og så spiller du mot Bedell sin range, som så å si aldri har 2x i rangen, så 9-5 er langt foran andre 9x, og så har han veldig få overpar i det scenariet her, og så denne gjør du equity fra andre type bluffs, og så kan du få value fra 5x, dame 10 hjerte som vi ser her. Og se på Bedell, han går over, han setter Enes all in. Og det er makspress fra Tom-Axel Bedell. Og hva gjør du nå? Hva gjør du nå, Sigve Tellefsen Enes? Her har vi ham. Ja, det er det som er tøft med Bedell da, fordi plutselig så han har noen linjer hvor de fleste mennesker ikke har, rett og slett. Fordi de fleste spillere hadde jo ikke jamma her i det hele tatt. De hadde kanskje bare calla, bare sett om de treffer første drag sitt, eller om de treffer en dame eller en tier. Jeg tror ikke personlig Enes kan folde her, eller burde folde her. Ja, det er lett å si det når du ser kortene, men det kan hende. Det er en sannsynlighet for at Bedell plutselig jammer S9, kongen 9, dame 9 for value her. Teller over her nå. Sigve Tellefsen, Enes og Bedell, jeg vet ikke hva han har fått med seg. Enes liker ikke å kaste, har gjort flotte syn her gjennom turneringen så langt. Men her, i det du snakker om, det der at Bedell kjenner ikke på presset, så får vi, altså, dette her er presset på Enes. Er en ung mann.
Og det er mye penger de spiller om i tillegg til titel. Ja, og så er et annet argument for oss å si inn som på finalbordet er at hvis du caller nå og du har rett, så kommer du til å ta over chipledelsen, tror jeg. Og på finalbord så er det noe som er veldig viktig. I motsetning til, la oss si du spiller level 10, det er late track, da har det ikke noe å si om du er big stack. Det er ikke sånn at de andre kommer til å bare spille sin effektive stack, men på finalbord for future game, da, som man kaller det, så er det alltid noe man må tenke på. Hei, kan jeg faktisk ta over chipledelsen her? Fordi det er så stor fordel å være chipleder på et finalbord. Ja, altså, bare presisere, han vil ikke gå forbi Monica Baca, men han vil jo gå forbi Bedell. De to vil jo få litt reverserte roller, sånn at da vil det være Bedell som har det minste sterken. Monica Baca vil fortsatt ha mest, men dette er så viktig for Enes, så da har han masse spillerom. Og dette her kan ta litt grann tid, altså. Det er som du sier, jo lenger han tenker her nå, jo mer tror jeg han heller mot et kast. Nå ser han nesten litt sånn rolig ut. Og ja, altså hvis han ikke tar over chipleden, så blir det litt annerledes, for da blir det på en måte det ikke et argument. Nei, Baca vil fortsatt ha den ledelsen. De to, skal vi se, det er 39 mellom dem. Hvis grafikken stemmer, der kan det være litt avvik. Så Baca skal jo da ha noe sånt som 36 eller noe sånt, okay. Ja, millioner. Har jobbet seg litt opp da, etter at hun var leder på 33, hadde vel 40 som all time high. Men ja, men altså, Bedell putter denne hånden her i tøff spot, som er en veldig sterk hånd. Så altså, det kan hende at han Enes hadde allerede folda en annen nier i det scenarioet her, og det er det som er tøft på finalebord når det er treveis, det er enda main event, det er veldig mye spill for, det er mange som følger med, og så videre. Så at du blir rett og slett putta i tøffe spotter, ja, selv med en så sterk hånd. Det er jo denne paringen på turn som gjør at han vrir seg veldig nå. Hadde det ikke kommet paring der, så hadde han nok mest sannsynlig funnet fram til syden allerede. Vi må ikke glemme det at Bedell kan fortsatt vinne denne her hvis det kommer hjerter på river, hvis da ene syner. Så fremt ikke, ja nei, han vil vinne med hjerter på river, for hjerte 5 og hjerte 9 er der ute. Det er jo det som gir Bedell flushdraget. Ja, altså, og han kan jo også vinne med en dame og en tier her. Det vet jo ikke Bedell da, men han har jo masse outs. Ja, han har jo fortsatt 31% mot en så sterk hånd. Så selv om Enes caller her, så er ingenting ferdig fra sin sånn. Ja, med brillene nå. Oi, verst. Og så syner han! Han syner Sigve Tellefsen Enes! Og han må dodge 13 kort. Det er hjerter, det er dame, det er 10 som slår ut Sigve Tellefsen Enes. Hvis ikke, så går han forbi Bedell på chipkanten. Det spiller ingen rolle hvilke hjerter som kommer, bare ikke hjerter 2. Ja, hjerter 2 er et godt poeng. Den vil ikke Bedell se. 16 kan vi ta. Han sa at jeg reiser meg her også i boksen bare for dette her, altså. Bedell trygler etter hjerter. Og her kommer det. Det er et S! Og Sigve Tellefsen Enes. Wow. 32 millioner, ja det er såpass mye, så han er ikke langt bak. Å veksle bort de største jetongene du har for å få mindre, eller færre, altså ikke færre, men for å få mindre valører, da går det nedover. Ja, det er ikke en god følelse. Bedell nå med S4 i lilleblind, her skal det på mot storeblind. For sannsynligheten fra han makten, men nå har han ikke noe fold equity da. Det er det som er problemet hans. Snaut 6 ganger storeblind. Enes har allerede lagt inn 600 000, og Enes har S7, han har allerede synt. Han har gått all in. Ja, ja, det er for Bedell. Jeg gikk ikke all in. Jeg gikk ut ifra at han skulle gjøre det selv, men han syner seg all in nå og er dominert. Men nå er det selvfølgelig muligheter for deling her med S4 mot S7. Og det er selvfølgelig sannsynligheter for at, eller muligheter for at Bedell kan vinne denne. Men han trenger egentlig en firer, eller bare lave kort som han kan eventuelt få en street med på senere gater i flopp. Han kan jo floppe den nå. Kan få 4 kløver eller 4 spar. Ja da, 2 levende suits. Viktig å påpeke det også. Men det ser
Enn så lenge ganske trygt ut for Enes sin del. Og så kommer det tre kløver. Bedell har ni liv. Det er treff for Enes, så Bedell må faktisk ha kløver nå. Eller en sekser for Strid. Kløver seks er du for grådig. Det ville vært stridflush. Treer på turn. Kløver eller en sekser for turneringslivet til Tom Axel Bedell. Eller en toer. Ja, toer også. Dobbelt skjuldrag der, ja. Godt du følger med, Heidi. Men åtter parre bor der. To par for Enes, og nå lykkes han i å slå ut Tom Axel Bedell. Da åpner hun. $1,6 millioner. Enes har konge syv suit. Han forsvarer. Virker som at Enes har god kontroll på hendene han skal forsvare med. Hvor lavt ned i antall blinder kommer man før man begynner å gå all in? Ja, Situasjoner hvor du faktisk kan gjøre det med... Ja, skal vi se, ta med denne her først. Ja. Det er toppar for Enes. Skal han få en tilbake da? Han sjekker, Vakar sjekker bak. Han sitter fortsatt med toppar når det kommer en åtte på turn. Sjekker igjen. Han som bruker litt pottkontroll her. Vakar sjekker bak. Nå vet jo Vaka at han kommer en åtter som parrebordet på river. Nå vet jo Vaka at Enes mest sannsynlig har nå. Så jeg vet ikke hvor mye hun kommer til å løpe av seg her. Han byr 200 000. 2 millioner. Nå, unnskyld, 2 millioner, ja. Vi er der nå, faktisk. Det begynner å bli lenge siden man kunne by 200 000, men se her, her får han betalt av Vaka, tar tilbake litt av det tapte. Hun trodde nå at han bløffet. Det var en ren bløffe.